Ja. Musikkvideoprosjektet startet jo som noe veldig sånn internt på UiT, og det var rettet mot juleballet, men så har vi jo sett gjennom de siste årene at det har jo vokst seg litt ut av proporsjoner og nådd flere enn det som kanskje egentlig var tenkt. Så vi har jo kanskje tenkt å benytte den muligheten litt da, til å kanskje ta opp noen ting som er veldig mye i media, og som vi bryr oss om, og som de rundt bryr seg om også. Med et litt sånn humoristisk blikk, men lite stikk da. Vi startet jo veldig tidlig med den prosessen. Vi møttes jo en stor gjeng fra Kulle ganske tidlig i høst. Så det har vært en lang prosess. Vi har jobbet utallige timer, suttet her på kveldstid og skrevet sang og planlagt hver scene i videoen. Så vi kom i mål til slutt. Dette har jo tatt kanskje litt flere timer enn man hadde planlagt og tenkt. Det er jo kanskje enn det jo mamma og familien er fornøyd med. Men sånn er det, og jeg tenker at det gjør oss ikke til dårligere lege at vi bruker litt tid på sånne her ting og prioriterer selvfølgelig skole når det trengs. Men det har jo blitt kanskje mest musikkvideo og litt mindre skole den siste uka i hvert fall. Jeg synes det artigste har vært å ha et felles prosjekt med klassen. Vi har jo et slags felles prosjekt, og det er jo klare eksamen og komme gjennom det her på en bra måte, men å ha noe som binder sammen på en litt annen måte, det synes jeg har vært veldig artig. Om det har vært verdt det eller ikke, det får vi jo se på hvordan responsen er når vi står der på juleballet, og forhåpentligvis er det god stemning.